Volvo er latin og betyr «jeg ruller». Dagens testbil er ingen ringere enn, ja, hils på Volvo PV544. Var man doktor, advokat eller prest på 50- og 60-tallet, så kjørte man Volvo PV. Denne utgaven, 544, kom i 1958 og ble produsert helt fram til 1965. Denne PV-en er fra det herrens år 1959. Å, det var tider det. Den har fått den noe nyere B18-motoren med stående zenitforgasser på hele 75 hester. Og tro det eller ei, den er fritatt EU-kontroll. Kjøss med dag, og halleluja! For en liten uoffisiell test av PV-ens tekniske tilstand, stikker vi innom eksperten på veteranbiler, Eskil Stålesen, også kallet Sinnalakker. Hallo! God morgen! Den er tut og kjør. Det mangler bare én ting.